En British Airways-pilot hylles for dette. Under stormen Erik landet flyet så vidt på rullebanen, før piloten tok en hasteavgjørelse og lettet igjen. Det spektakulære klippet hylles i sosiale medier. Her mener blant annet folk at piloten burde få både en drink og en lønnsøkning. Det var den sterke vinden som gjorde at piloten valgte å gjennomføre en ny landing. Denne gangen skal det ha gått bra, melder Big Jet TV.